Jeg husker jeg har fått meg atelier borte i Domkirkegaten, rett bak politistasjonen. Det var vel i 68-69. Jeg stod der med et stort lerret og skulle begynne på livet mitt. Og jeg husker at ja, Arvid, hvordan får du begynne da? Jeg stod med den der svære hvite duken og disse fargene som jeg nesten ikke hadde noe sånn erfaring i å bruke. Så jeg skulle liksom redde verden med noen malerier. Jeg har nok alltid hatt et uttrykksbehov. Enten i form av ord, eller musisering, eller tegning, eller agering, eller historiefortelling. Jeg har alltid likt å stå på scenen på en måte. Uvisst av hvilken grunn. Det er vel en slags sånn barnslig oppmerksomhetsgreie, tenker jeg. Se på meg. Det er ikke alle som klarer denne ensomheten på atelier, og at det blir liksom slitsomt i lengden. For du må lære å være alene med dine egne problemer. Men det er svært få du kan ha en skikkelig faglig diskusjon med. Og det er jo det som er så interessant med å være kunstner også. Så lenge du er frisk og har helse, så kan du utvikle deg. Og jeg er fremdeles nyfiken og nysgjerrig både på liv og omstendighetene, og også på hva jeg selv kan få til. Og det er vel kanskje derfor jeg er så iherdig nå, for du vet at klokken går, skal du få gjort noe, så må du gjøre det nå. Og jeg har grublet over dette her fenomenet liv og døden over hele livet mitt, gjennom hele livet mitt. Og så har du av og til lest om disse nær døden-opplevelsene, de som har vært gjennom tunnel og sett lys, og noen har hilst både på foreldre og på Gud og på alt mulig, og noen har sett helvete, og de kommer tilbake med de mest fantastiske historier. Og det er vel mange teorier på hvorfor det er sånn. Det er jo mange mysteriøse faktorer innebygget i denne forestillingen om døden. For det første så er det sånn den personlige angsten, altså den man selv måtte befinne seg i. Og så er det at du ser at rundt deg så forsvinner jo folk, familie eller venner. Altså og du har etter hvert begynt å akseptere det at det nærmer seg, og spesielt for meg som har allerede kommet i avgangsklassen. Hvordan vil det være når nevronen og synapsen går bananas i ditt apparatur, sånn at alt blir fordreid, og tingene er ikke lenger sånn som du var vant til at de skulle være. For eksempel under hallusinatoriske forhold, eller under ruspåvirkelse, eller til og med i drøm, så har jeg jo fylt det med små bilder av ting som er gjenkjennbare, nesten. Så er det vel mer en slags beskrivelse av dine erindringer, altså at de liksom bare flimrer og flamrer foran øynene dine. Å repetere ting som du allerede kan eller har gjort, det har alltid kjedet meg. Jeg har aldri klart å jobbe i forhold til det fornuftige, det som er logisk og lurt å gjøre, og pleie et stiluttrykk for å tekke seg publikum. Altså, jeg er alt for lat, faktisk. Når det forventes noe av meg, så kan du være garantert at jeg svikter. Men når du ikke forventer noe av meg, så kan det hende at jeg slår til. Har du opplevd å skuffe folk på den måten? Ja, nei.
Ja, kanskje ikke så mye faglig, men menneskelig det vel mer så. Vi vet at kunst har en påvirkning på folk. Og det alltid en en-til-en kommunikasjon fra en person til en annen. Enten vi eksekutør eller utfører av verket, eller vi mottaker av verket. Det en samtale oss mennesker imellom. Som for eksempel den arkitekten jeg fortalte om, hvor bildet mitt hadde vært behjelpelig i hans tunge skilsmisse. Og han sa at und jeden Morgen, wenn ich Frühstück gegessen habe ich an diese wunderschöne rote Farbe angeguckt. Und dann habe ich etwas Gefühl. Altså, mitt bilde hjalp han i en personlig krise. Altså, mer kan du ikke forvente deg av respons. Det ferdig når det blir signert. Og det kan vi gjøre nå. Da blir jo det altså, mer genuin lifetime television får du faen ikke. Altså. Hvis jeg signerer dette her og nå, ja, det gjør vi. Vi må finne meg en pensel. Ja, hvor skal vi signere den? Vi må finne en lur plass, en usynlig plass. Der. Nå det signert. Ferdig.